bilist i Tromsø. I Tromsø er det risikosport å kjøre piggfritt. Vi har bratte bakker og mye snø. Jeg er vel ikke helt enig i den påstanden. Det fungerer veldig bra å kjøre piggfritt i Tromsø. Dekkene er utviklet og har mange gode egenskaper både på is og på snø. Det er jo litt avhengig også hvor du bor i Tromsø. Tromsø har jo selvfølgelig en del bakker og utfordrende vintervær. Men at man da er klar over, kjører man et piggfrihjul, at man er klar over at man kjører piggfritt. Dagens moderne piggfrihjul, de er fullt på høyde.